Hei, hei! Velkommen til episode 12 av Doom! And Dark Omen walks hand in hand. Skal vi se da, nå har vi tatt tog. Skal vi se hvor dette toget fører oss hen. Det er jeg spent på. Ok, resume. A brighter tomorrow. Ja. Now approaching UAC Advanced Research Complex. It's time we meet in person. My office is on the second floor of this facility. I dag kan henne dukker opp en kompis av meg også, kjent som Captain Hindsight på Steam. Veldig god i PUBG, CS og sånne ting, så du skal ikke se bort ifra at det kommer til å bli noe spilling med han etter hvert til noen andre spill. Cutting edge technology, ja. Nå ja. Jeg er bare her og slenger litt fra meg litt greier, ja. Åh, nå skal vi prøve den. Slap you in the face! Fullt. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Ja, det er så typisk at det er noen på disse dassene. Han tørna der, han. Åh, takk. Fant en i hvert fall. Da tror jeg vi putter litt på health igjen. Det er sånn, liksom, mot motorsjakk. Da er du faen meg hard. Da er du hard.
You dead. We are not advancing enough applicants, and our faith is nothing without believers. We cannot conduct our work without them. And what kind of work is it that you're doing, Olivia? I haven't seen a report from your team in months now, have I? Can I trust that you can maintain your distance and control of the situation? Of course. I believe in our work, but in order to make progress, we will have to make even greater sacrifices. This isn't progress, it's madness. The board understands the peculiar nature of your work, and no one is in the dark on what those sacrifices mean to mankind. But your judgment is no longer considered sound. Han visste det, han. Okay. The possessed. Ah, okay. Okay. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Så mistet han. Det har jeg ikke sett før. Ikke som jeg har lagt merke til i hvert fall. Creepy empty. Da blir det, da vet du at i Doom så blir det bråk snart. Let's start some trouble. Han er så fet, ass. Berserk, jeg må si. Det er beste. Thank you.
Fy fader, her var det mye... Oh my god, nå. Ja, det er sånn her også, ja. Motherfuckers! Okay. Nå har jeg fått besøk. Okay. Fy faen, så mye! Kan folk bare dø? Motherfuckers! Der! Åh, jeg har så lite liv. Nå er det action. Oi! Overkill. Nei, med meg slutten her. Ja, har du vært gjennom helvete nå? Ja, kommet tilbake til Mars. Har du... Ikke noe spoiler for seerne nå, Carlsen. Nei, eller for meg selv da. Eller for deg selv? Åja, ja, du har jo ikke kommet så langt, kanskje? Nei, jeg er midt i helvete et sted. Ok. Ja, da er det spoiler. Åh, det er så stort, vet du. Det er så mye... Altså, masse puzzles. Det er jo dritfett å bare sitte og scoute de mapsa, de 3D-mapsa. Jeg blir sånn confused av dem. Ja, men det er litt morsomt da. Du liksom må liksom finne noen keser borte. Sånn, ja. Så ser du jo ingen, da. Så bare, faen. Der er jeg sånn med Hayden skjær. Det er en interdimensional tether. A means for me to pull you back from hell. I'm sorry for the jolt, but I didn't think you'd allow its installation voluntarily. I'm Dr. Samuel Hayden. Yeah. I have supplies in my office. This way, please. Du vet om det er? Mm. Ja. Ok, jeg fikk ikke lov, nei. Ikke noe våpen, ingenting. Her har du jo det chill, liksom. Ja. Hva faen hadde du fått være fri her? Det er jo ikke ting her, jo. Det hadde jeg tenkt til allikevel. Take whatever you need. The destruction of the Argent Tower is devastating. Toeren er like, da. Hva heter det, ja? I am committed to helping you close the portal. Det sånn som det var mye mer helvete. Ja. All of our work and understanding of their world is derived from the inscriptions on a large stone artifact we pulled from hell in the earliest days of the program. We call it the Helix Stone. It is our most closely guarded asset. Olivia was obsessed with it. Coalesce? From it, we learned how to manipulate Hell's energy. Bend it to our will. Take advantage of their resources. It also led us to you. The Helix Stone showed us how to harness the power of the well.
I believe it will show you how to shut it down. For years, Olivia has kept the Helix in her private office in the Lazarus Labs, which is only accessible through a secure elevator from the Advanced Research Complex across the chasm. Your affinity for guns is apparent. I'm confident you'll find something useful there as well. The service elevator is at the end of the hall. For kan ikke du bare gjøre ting selv? Det var slavedrivet. Mr. Superhuman. Ja. Kul effekt, ass. Ja, altså, jeg digger alle de gønne. Jeg har tegnet alt det, ass. Mhm. Bethesda. Hva den er? Det er favorite min, ass. Super shotgun. Den er... Ok, det er smalt litt mer enn jeg... Å, det er sånn jeg trenger. Få se. Det er sånn du må klare fem sånne glory kills på en sånn spesiell måte på de der, men det er ikke alt den vil. Se, mye av det høyre bein. Sånn er den. En til. Hadde vi en frivillig, jo. Sånn er. Det der på kameraet min, så har du de fire rakettene. Ja, den er dritstilig, ass. Det er litt sånn Airwolf, det der som kom ut under helikopteret. Sant, ass. Jeg får så jævlig feeling når jeg kommer inn i et rom med masse folk og den der. Så får jeg masse targets over og tilbake. Ja. Det stinger over alt, og dæmoner bare fletter, liksom. Ja, jeg bruker den på mye mindre mobs og sånn. Det er svære guys, da synes jeg ikke, i hvert fall ikke det vanlige skuddet gjør ikke så mye. Det er mest, den lager bare jævlig drama og aksjon. Skal vi se. Tror jeg har klart de fleste hittil. Det er noen som har rune challenges jeg går glipp av, men... Ja, det er et par jeg bare har... Faen, jeg må gjøre det sånn. Sitte der i 40 minutter og kope. Og så kan jeg komme meg inn i det rommet der. Tredje meg. Det er gjennom der, og så inn der. Jeg bare synes det er sånn som en heis, men... Neida! Den vil ikke opp, oi. Har du fått den der Berserker power-upen, den der som du slår? Fy faen, den er så vild, ass. Nei, det er ikke boostet opp noe særlig, egentlig. Skal vi se, det er der vi skal. Da tar vi... Det er Berserk, det tror jeg. Tyga. Here we go! BFG? Big fucking gun? Det var heist. Ja,
Det er rask reloading nå, altså. Nei, ikke sitt fast da! Og så den som gir deg 4 dobbelt skade også er ganske grei. Ja, quake damage. Ja, quad damage. De har ikke quake, va? Ja. Det er true. Oi, skal vi se. Det er en fete monster. Ah, vilt, ass. Ja, det... Nei! Åh, følte jeg ikke mye. Ok, skyld seg selv. Det er det byggespillet? Ja. Ja. Ja, jeg håper det kommer på Steam Summer Sale. Begynner jo til helgen, ja, mest sannsynlig. Så jeg håper det kommer på salg også. Fy faen, skjønner du. Kort å blåse mye penger da. Passer fint. Ja. Nei, tok jeg heisen opp, faen. Det var ikke meningen, da. Bye-bye. Oi, glitchet litt. Hvis da... Så er første glitchen jeg har sett i Doom, og datte gjennom gulvet. Gikk jeg liksom fra liksom brøsket seg opp. Nei, jeg tråkket sikkert bare på feil sted til feil tid. You dead, double jump, ass. Det er... Sør meg en av favorite tingene av mine spill, ass. Det er så digg, da. Når du spiller plutselig, så bare... Woo! Nei. Du har prøvd det? Ja, ja. Nesten ikke skudd der heller. Ikke der heller. Det er deg da. Weapon upgrade. Se da. Åh, så klarte jeg å spare liv også. Ja, det var så perfekt med animasjonen. Ja. Bare alt her ble borte, liksom. Akkurat der vi drar, altså. Jeg vet, jeg lå ammo på alt. Need them ammos. Nå åpnet det seg der borte, da. Yes. Så ligger det venstre. Ah, nice. Nei, den tenkte jeg jo ikke. Værste greie nå, ass. Jeg skvatt første gangen, ass. Nå tåler du heldigvis ingenting, da. Skal vi se, der er den, vet du. Skal vi se, ja, ta den, så er det perfekt tid på episoden, henge. Skal vi se! All targets, ok. Enkelt og greit. Kill everybody. Det er Captain Hindsight. Nei, den var det. Der er det, der er det. Jeg snakket om deg, skjønne. Åh, shit. Sagt mye rart om deg. Ja! Ja.
Åja, jeg kan ikke... Jo, jeg kan røre på meg. Ok, nå kan jeg ikke røre på meg. Okay. Jeg må drepe for å kunne gå, jeg. Ok. Close but no cigar. Close but no cigar. Nei, jeg liker det uttrykk. Det er så jævla treffsikre det der jævla med oss. Nei, her var det dumste jeg stoppet da. Klarte det igjen, ja. Liten heist etter et glory kill. Litt av heist. Jeg tror ikke jeg skal bruke den runen, men... Skal vi se. Der var vi akkurat på 30 meter også, vet du. Det perf. Sånn. Ja, men da slutter vi her da, faktisk. Da episode 12 over. Legg en like. Legg en comment. Troll gjerne. Trykk abonner. Dark Omen fornøyd. Brekkes!